velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og vi har en innkjøpsvideo. Dette er litt sånn samlet fra de siste to ukene eller noe sånt nå. Og det er også en stund til dere får se den, for dere får ikke se den før i mars, og vi er bare i begynnelsen av februar. Men vi tenkte at vi må jo vise hvem hva vi har kjøpt, så derfor så filmer vi den nå. Det er fortsatt en del, altså det her har handlet på sånn januarsalg og sånn. Ja. Så vi har fått ganske mye bra for lite penger. Yes. Vi begynner med det vi kjøpte på Nille, for det er den største tingen, så kan vi bare rydde det vekk. Dere har nå sett Q&A-videoen vår, og der har Guro snakket om det at hun skal flytte ut til sommeren. Og når Guro flytter ut, så kommer jeg til å få det som er soverommet mitt i dag, som et litt sånn ekstra rom. Jeg skal fortsatt ha en seng der inn og sånne ting, så det blir et slags gjesterom. Men i det ene hjørnet så har jeg tenkt å lage et lite filmstudio til meg og Guro, der vi kan på en måte ha et fast sted og filme videoene våre. Selvfølgelig ikke matlagingsvideoene våre, men de andre videoene med en litt sånn kul bakgrunn og sånn. Så jeg har kjøpt en del ting som jeg skal bruke til den bakgrunnen da. Så vi begynner med det, for det er de største tingene som sagt. Ja. Jeg har kjøpt en del bilder. Det jeg har lyst til å gjøre er at jeg har blitt litt inspirert av Gabby, som er en britisk YouTuber. Så jeg har kjøpt en del bilder. Dette er det første. Og jeg bare elsker den der marble-effekt-tingen som er veldig inn nå. Det er så utrolig stilig, og det kommer du til å se på noen andre små ting etter hvert også. Men det her er da bare et bilde. Today I choose joy. Og dere vet jo hva jeg synes om sånne quote-bilder. Dere har sikkert sett stua våre. Og det her kostet 20 kroner. Altså, what? Neste bilde er bare et sånn svart-hvitt bilde med en zebra på. Jeg har ikke et spesielt forhold til zebraer, eller liker det på samme måte som jeg liker pandaer eller noe sånt nå. Men jeg bare synes bildet var utrolig kult, og jeg tror det kommer til å bli dritstilig å ha bak, eller i bakgrunnen av videoene. Det neste bildet jeg kjøpte var egentlig fordi at jeg sa på en måte det, for jeg synes det var så fint. Og det er det lyse rosa bildet her med en sånn diamantform på. Fordi Pia synes ikke, for det var jo ikke hvitt og svart, men som jeg sa, nei, men det er rosa og fint. Så det var min, hva heter det, begrunnelse. Ja. For at vi trengte det. Noe annet Pia synes og passet veldig bra til fargen hun har tenkt å ha i dette lille filmhjørnet sitt, er den lyslenka her. Mhm. Veldig fine sånne pastellfarger. Og den var på halv pris, tror jeg, så jeg tror jeg bare betalte 49 kroner på den. Og tegn, kanskje ikke noe forklaring, men det er jo da på en måte vårt tegn, som vi kaller det. Ja. Igjen til bakgrunnen, jeg ville ha litt forskjellig størrelse på bildene, for det synes jeg er utrolig kult. Og så er det da det bildet her som jeg bare synes representerte sminkedelen av kanalen vår veldig bra. Så dro jeg med i siste liten, den her også kostet 20 kroner. Det er en plakat med et sånn marble, det kommer alle til å gå og vise dere frem, kanskje. Ja, i hvert fall. Det er en sånn marble-plakat, og så står det, og jeg sier ikke marble, jeg sier marble. Bare sånn at man ikke tror at det er en plakat av Captain America eller noe. Og den står det, let's make cool stuff, og den synes jeg var litt kul siden vi lager jo videoer. Yes. Og det er litt sånn cool stuff, var det ikke det? Også på tilbudshylla til Nille til 30 kroner så fant jeg den tallerkenen her. Det blir jo selvfølgelig ikke til bakgrunnen av videoer eller noe sånt nå, men jeg har lyst til å ha den på pulten min. Eller sminkebord, eller hva jeg skal kalle det. Og ha da sminke som er litt sånn som hverdagssminka mi, sånn som mascaraen og øynbrynstasj og sånn, på den her da, sånn at det er lett tilgjengelig på pulten. Kult. Det siste Pia kjøpte seg, jeg vet ikke hvorfor jeg viser det frem, men det er i hvert fall duftlys. Det også var på tilbud til 20 kroner eller noe sånt nå, og det lukter så fantastisk godt. Godt pakket inn da, det skal du ha. Åh, herregud, det lukter godt. Det lukta jo helt ut her. Det kommer da i et sånt lite glass. Og lukter veldig sitrus og frukt, egentlig. Men det står Fresh Fragrance... Ok, jeg kan ikke prate. Fresh Fragrance Candle, og det er det helt klart, for det lukter veldig friskt og godt, og det lukter ganske mye av det også. Jeg tror jeg har lyst til å ha det på badet. Ja. På TGR så fant jeg noe som jeg har ønsket meg ganske lenge nå, og det er vekter. Det koster 70? Something. Et eller annet. Det var i hvert fall ikke 100 kroner per i hvert fall. Dette er 2 kilos vekter, og jeg har bare lyst til å ha de når jeg skal trene her hjemme. Jeg skal innrømme det at jeg har vært skikkelig støl i armene de siste to dagene, bare fordi at jeg kjøpte de her ganske tidlig når vi var på Østfolden sammen med mamma.
og måtte gå og bære de her, og var skikkelig støl i armen dagen etterpå. Jeg bare, jøss, nå hvorfor er jeg støl i armen? Og så kom jeg på at, åja, jeg har gått og bært de her. Så ja da, funker. Også på TGR så kjøpte vi vårt to pakker med konfolutter. Her er kvitteringen, Guru, da kan vi se hva mine kostet. 70 kroner. 70 kroner. Vi kjøpte sånne små konflutter, og så kjøpte vi sånne halvstore konflutter. A5, som det også heter. A5, som det også heter. På Lindex så kjøpte jeg meg en genser. Den ser sånn ut. Den er vinrød med oransje. Mørke oransje striper. Kostet 75 kroner. Var på salg. Yes. Men veldig fin. På salg til 35 kroner så fant jeg den lille pungen her, eller hva man skal kalle det. Jeg har bare lyst til å ha den her i veska mi, med litt sånn småting som har det, må bare ligge i bånd av veska som faller overalt hvis veska detter over ende eller noe. Så jeg liker å putte det opp i en sånn toalettmappe-ting som det her. Det jeg har i dag er en panda-toalettmappe. Jeg er ikke helt klar til å bytte enda, men jeg så den her, og jeg likte fargene så veldig godt. Og noen av de samme fargene går igjen i det skjerfe jeg kjøpte meg, og det kostet 100 kroner, men det er bare et litt sånn stort, veldig, veldig fint skjerf. Ikke for tjukt, men ikke for tynt heller. Men det var fargene som på en måte gjorde at jeg falt for det mest, for jeg liker visst litt sånn brun-oransje farger, har jeg funnet ut nå. På henne som er ditt, så kjøpte jeg meg også litt klær. Det var tilbud. Jeg kjøpte meg den her til 50 kroner. Som bare er en litt sånn lang, litt sånn college-genser-type genser. Som er veldig deilig å ha på seg. Til 75 kroner så kjøpte jeg meg den genseren her. Og den var det jeg som fant. Ja. Den her har jeg en av. Jeg bare har ikke peiling på hvordan er den. Jeg lurer på om det kan være en genser som jeg kjøpte meg for en stund siden, som endte opp med å bli for stor, så jeg har gitt den bort. Men nå har jeg i hvert fall fått den i den størrelsen jeg bruker nå, så den er veldig fin. Så kjøpte jeg meg til 50 kroner også den jakka her, som bare er en sånn tynn, tynn jakke, som du kan slenge ut da på en tynn genser eller en t-skjorte eller noe sånt. Og så en av favorittingene mine for tiden er jo gensere uten skuldre. Så da kjøpte jeg meg den. Den her kostet også 50 kroner, og den blir veldig fin inni den svarte jakka, til en svart tights eller en Ola-bukse eller noe sånt. Så, woohoo! På henne som er jo de, så fant vi også hver vår ting som vi skal filme first impression på. Og dere kommer til å bli glad, for det er en foundation-type produkt. Og jeg vet at det er noen av dere som har etterspurt at vi skal ha med foundation i sminkevideoer og sånne ting. Og vi skal bli flinkere til å ta det med innimellom. Men som regel når vi filmer sminkevideoer, så har vi litt lyst til å på en måte vise dere hvordan vi hadde sminket oss. Og det er ikke hver gang vi hadde tatt på oss foundation. Men jeg fant i hvert fall en BB cream. Jeg er veldig glad i BB cream, for at innimellom så synes jeg det at foundation blir litt sånn heavy. Men Isadora, jeg vet ikke hvor ny han er, men jeg hadde ikke sett den før. Og det er Isadora BB cream all in one makeup. Og jeg har kjøpt den i 12 classic beige. Og gleder meg faktisk veldig til å prøve den her, for jeg har ikke prøvd en foundation. Nei, jeg har ikke prøvd en BB cream fra Isadora før. Nei. Men jeg har den foundation som jeg er mest glad i for tiden, er fra Isadora. Takket være Guru, for Guru er jo stor fan av Isadora. Noe som er veldig logisk når jeg kjøpte meg den her, som ikke er Isadora. Men det her er Maybelline New York Fit Me Luminous Plus Smooth Normal to Dry Foundation. Jeg kjøpte meg i fargen 115, som er Ivory. Den ser sånn ut. Jeg har hørt så mye utrolig bra om disse Fit Me-produktene. Så jeg hadde lyst til å prøve den her. Den kommer i en glassflaske, noe som ikke er kjempeglad i. Jeg er mest glad i, ikke plastikk kanskje, men ikke noe som kanskje jeg føler at jeg kan knuse. Noe som er veldig positivt er at den kommer med pumpe. Det er jeg glad i. Så veldig spennende å prøve den her. På Ekstra Leker så kjøpte vi vårt et Monopol. Monopol er et av favorittbrettspillene mine. Og det som var kult med det her... Så skal jeg se om jeg finner YouTube her. Ja, for her kjøper du ikke eiendommer, du kjøper selskaper. Så du har Skype, du har Xbox, du har Heinz, du har Universal, skal vi se, eBay. Jeg vil eie eBay. Det var ikke YouTube. Nei, det var jo litt teit, men... Moro, moro, moro! Vi må spille Monopol snart, Guru. Ja. Siste butikken vi var på var Kid. Der hadde de stort salg, så det var 50% på veldig mye. Og jeg og Guru elsker Kid. Og
altså, yes. Jeg fant blant annet de bollene her. Jeg og Gura har kjøpt oss to av de bollene her før, og nå kostet det 25 kroner stykket, så jeg kjøpte 6 til, så nå har vi 8 stykker, og det skal bli de nye, på en måte, frokostbollen og middagsbollene vi har. Vi har noen til det serviset vi har, men de er alt for grunne og alt for store, ja. Så jeg skal bytte ut dem med de her i stedet. Jeg kjøpte meg en sånn liten glassholder som kostet 25 kroner. Den er veldig fin til kubbelys, til store telys, eller for eksempel til å ha sminkekoster i. Så fant jeg den her til 50 kroner, det er et ågtegn i stein, eller hva jeg skal kalle det. Utrolig fin, og dere vet jo det at vi elsker jo ågtegn, fordi at det er jo oss, det representerer oss. Hvis vi holder den her, så blir det Pia og Guro. Eller Guro og Pia, jeg vet ikke hvordan, hvilken vei dere ser dette her. Kommer an på hvilken vei du leser. Men, jeg synes det var kjempefint, og det har kostet... Det har kostet 129, så jeg synes det å få det for 50 var et godt tilbud. Til 75 kroner så kjøpte jeg meg en nytt håndkle, fordi jeg synes det var så fint. Pluss at det er egentlig nødvendig, for det er lenge siden vi har kjøpt det. Så det er bare sånn stort, stort badehåndkle. Og det er mykt, og det kommer jo ikke til å bli like mykt når jeg vasket det og sånn. Når vi får fikse tørketrommelen, så blir det det. Ja, men i hvert fall veldig greit, og disse håndklene pleier gjerne å koste veldig mye, så å få det til 75 kroner, det synes jeg var veldig bra. Siste tingen vi kjøpte var det pleddet her som skal ligge over sofaen. Vi har et pledd liggende der fra før, men det er ganske slitt og gammelt, så jeg hadde lyst til å bytte det ut. Og så likte jeg den hvite og den brune fargen sammen, pluss at det er veldig deilig. Og det er ikke sånn som kommer til å gjøre håret vårt kjempeelektrisk, og det er et stort pluss. Ja, og det var på tilbud, og vi betalte 175 for det. Og det har kostet 499. Holy moly. Så det var på under halv pris til og med. Ja. Det var det vi har kjøpt denne runden. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker innkjøpsvideoer. Vi lager dem så fort vi har noe å vise dere. Abonner for å få med dere flere videoer, for innimellom hvis vi bare kjøper en eller to ting, så viser vi det frem i vloggen i stedet. Og det er jo en fin måte å få med dere alle videoene våre på. Så ses vi veldig, veldig snart, altså i morgen. Ha det! Ha det!